I dag er det 50 år siden barnetv ble sendt for første gang, og det ble feiret med kake. Gratulerer med dagen! Mange i barnetv hadde møtt opp for å feire seg selv i NRK Super i dag. Barnetv fyller 50 år, og vi tok med oss Margrethe for å se på skikkelig gammel barnetv. Åh, det er koselig! Og det er mye som har forandret seg på 50 år. Morgen igjen. Kan du huske hva vi snakket om sist? Vi snakket om hva vi høstet inn før vinteren kommer. Vi høster inn gulrøtter, blomkål og persille. Og det er litt sånn, jeg nesten sovner, fordi det, jeg tror at på den tiden så tenkte jeg kanskje mer at de måtte ta veldig lange pauser mellom hver ting de sa. Det er litt sånn der, for at barna skulle få det med seg. Det virker veldig sånn, for det tar jo enormt lange pauser. Hva kommer nå? Barnetv har hatt mange forskjellige programledere og spesielle figurer som har blitt veldig populære. Det er veldig gøy. Dette husker jeg kjempegodt med Smitt og Smula. I dag er det også mange flere barn med på TV, og det liker Margrethe godt. Jeg merker mer og mer at barna tar over her, fra at det er veldig tydelige til barna, og nå er det liksom barna som er sjefene. I 2007 fikk Norge en helt egen barnetv-kanal. Ja, NRK Super! Som Margrethe var med å starte opp. Men hvordan vil barnetv være om 50 år? Ja, det er jo spennende. Om det går, hvis det før gikk litt sånn, her, og nå går det sånn her, da vil de kanskje om 50 år gå... Gratulerer med dagen!